Vi befinner oss i Nedre Bardu og ser 420 kV-ledninger som finnes her i dag. I dette området er det utredet to alternative traséer. Statnets prioriterte løsning er å flytte eksisterende 420 kV-ledning sammen med den nye og gå rundt Sundhaugen og over Stormyra. Der møter ledningene den opprinnelige traséen for eksisterende ledning og følger denne mot Bardufoss stasjon. Bildet viser hvordan dette alternativet ser ut fra boligfeltet på Brønnsegg. Det andre alternativet er å bygge den nye ledningen parallelt med den bestående. Dette alternativet innebærer at noen bolighus nær E6 får kort avstand til ledningen, som også går nær skolen, idrettsplassen og barnehagen til høyre i bildet. Ledningen fortsetter over Sundhaugen og videre mot Bardufoss stasjon. Underveis ser vi det prioriterte alternativet komme inn fra venstre. Ledningene som vises på høyre side kommer fra Bardudalen, og de her går sammen mot Bardufoss stasjon. Statnett søkte opprinnelig om en stor utbygging av Bardufoss stasjon. Men etter lokale innspill og nye vurderinger av utbyggingsbehovet, er planene for utvidelsen svært redusert. Fylkesveien på øversiden av stasjonen blir heller ikke flyttet. Fra stasjonen går ledningen i parallell trasé med bestående 420 kV-ledning. Disse krysser Målselva sør-øst for Storhaugen og fortsetter mot Målselv fjellandsby. Den nye ledningen går på venstre side av den bestående, altså lengst vekk fra fjellandsbyen. Deretter går ledningene videre rundt Myrefjell og mot Takelvdalen.